Hva da stilte han? Ja. Altså, hva slags enhet er det som foregår liksom? Altså. Nei, jeg har vunnet en, eller vunnet en auksjon da, på stadsalg.no. En brandbil, en Magirus Deutz Laff fra 1974 med firehjulstrekk, luftkjølt motor. Som jeg fikk for den nette summa 15 000 kroner. Ordnet med prøveskilter alt, så den skal vi ta buss til nesten til Haugesund for å hente da. I 8 timer. Ja, så jeg kjøpte en Mercedes Sprinter der borte også. Mm. Lett lastebil som også skal ta med tilbake samtidig. Så er det effektive. To biler samtidig ja. På en henting. Ja, ja, det kan bli spennende det her. Det blir spennende. Jeg er spennende på hjulingen funker, ja. Ja. Ja, så er det Ole Martin. Men i brandbil så er det treseter. Pernille sa det i går, er det treseter? Jeg bare, nei, det sekseter. Bare, ja, men det jo treseter. Nei, det sekseter. Ja, det sekseter. Ja, men materialet tre. Der det benker, altså. Pernille, du må, nei, Pernille, du må si tilgitt. Er det treverk under? Er det ikke noe pute oppa, da? Vi tok nei. Med to puter som... Er det ikke puter? Nei, altså, sjåfør og passasjerstol, det er Rolls da. Det er jo noe stoff av noe slag, var det ikke det? Bak, det er jo veldig tullig. Veldig tullig. Men bak er det helvete. Bak er det bare rein sånn tre, men det ser ut som eik da. Eller... Er det ikke noe bil mot trottene før vi får kjøre, eller? Hva er det for noe? Sånn trebolter og sånn, jeg vet ikke. Så, ja, for ikke gå lekk, ja. Bare ha på vann. Motorolje, det har jeg ikke tenkt på, da. Det kunne kanskje kjøpt meg kanna. Men jeg har med på bensinstasjonen, var det ikke det? Ja, det skal jeg med. Bedre å heller bare se hva som trengs på en bil, eventuelt da kjøre splitteren på bilen, da. Ja, du kan jo det, ja. Hvis det ikke er stengt, men få tak i på bensinstasjonen i hvert fall. Og så er det Førresfjorden, den, så det var liksom 20 mil fra Haugesund, så det er ikke helt til Haugesund da. Nei, ok. Tysvart rett til. Ja, det der kjøpte det der V-museet av han. V-museet? Vi, WE, det er Norges største private veteranbilsamling. Nå er klokka 5 start. Litt av time igjen. Ja, 2 timer til vi er framme i Førresfjorden. En time til Ole Martin skal hoppe og ta sprinteren. Ole Martin ringer meg etter å kjøre til 10 minutter og bare faen, det er jo girkassa for i planen. Det er et eller annet dritt. Hjulet falt av i svingen. Nei, han er busspenger. Ole Martin er alltid så glad i tingene mine og alltid positivt. Men i det hele tatt får han vi 60, da. Ja, skal gjøre det. Jeg håper det, altså. Det er ikke sikkert det er sperre på den heller, for det er tross alt brandbil. Det er ikke sperre på den, da. Nei, fy faen. Det er ikke det er lov i den så lange arm jeg er redd for, liksom. Det er vel at den skal dette fra hverandre. Ja, dette bort en sving. 74 er jo ikke så gammelt, er det det? Det er snart 50 år gammelt. 50 år gammelt kjøptøy. Der har vi en bil nummer 1 oppå, si. Den er kjøpt, så da henter vi den i samme slengen. Yep. Lykke til! 1 hour later. Ok, Jonas, hvor skal vi nå? Nå har vi kommet oss på Vestlandet. Hvor skal vi se om vi finner den brandbilen da? Det er derfor jeg har kjøpt en bil til, så vi har en nødbil. Det er søt da. Det er faen, Jonas. Hva har du kjøpt det for da? Brandbil. Det er statslig greit. Oh, wow. Ja, jeg har jo ikke fyret noe på det nå, så kan vi ikke. Wow. Åh, god lukt da. Ja, da, dette går. Ja, fint det. Du, det dekka da. Ja, de tror jeg ikke vi skal se så nøye på. Er det litt luft i dem? Neida. Åh, hvor jævlig. Ja? Det som er jævla viktig når du kjøper en bil da, og skal være litt proff, det er at du liksom... Ja. Den sparker litt lett i alle fire dekka. Ja, den var ikke så hard. Jeg trodde den var hardere, faktisk. Ser greit ut. Nei, det er ikke punktert i hvert fall. Nei. Ja, ja, det er bare... Litt visuell kontroll, så dette er bra. Årlig var det. Ja. Vær oppe her, da. Der, ja. Hva er det som er oppe for noe? Det er brandslanger og greier. Nå er det tidens øyeblikk. Vil greia starte? Oh. Hva var det for noe? Kan ringe han. Hei!
bra. Han henger seg på gasspedalen. Det er fint når du skal bremse. Han har en sånn snowrunner vibber der. Ja. Running diesel, bokstavlig talt. Det er snekke, Jonas. Han driver og hopp, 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 hopp. Det kunne vært greit å sette om det er noen justeringer på den gasspedalen. Vann, eller? Det er vann. Ah, ja. Jo. Det så ut som det var meningen at det skulle brenne ut der. Ja, for det var jo sånn der lør. Ja, hadde den sånn noe sort? Nei. Ja, han handler en del også. Det er så fin gasspedal. Er det sånn det du ser? Jeg tror du bare må feste en snor inn, Jonas. Og så prøve å kjøpe VD40 på menstasjon, og så bare ha snor og dra den opp. Ja. Å, herregud! Prøv å trå på gassen nå. Der, ja, tenker der, ja. Jeg. Der er det en gassfjør av noe slag. Er det den som gjør kuk her, tror du? Hvorfor? Nå er det ene her som drev av. Det er den der. Men skal vi kjøpe noe VD40 da, så prøver vi å smøre opp? Ja, altså det går jo, kommer jo gå så sakte der da, så jeg kan jo bare nappe opp gassen med hånda. Ja, men hvis jeg hadde festet en snor inn, hadde vært lettest da, så du bare kunne dratt den opp. Ja. Men det satt i stål. Det kan jo være at det er noe liggende rundt her også, som jeg kan bruke. Nå har du fikk den opp hele tatt. Du må dra den fra undersiden. Nei, den er litt løs. Ja, det er fint plassert. Åh, jeg har sett på klistermerket, det blir aldri bra. Altså. Skal jeg gjøre det? Ja, du kan godt få lov til å gjøre dette, du. Det trenger ikke å være strøkent, da. Jo, det må det. Skeptisk. Jeg angrer litt. Ja, den ryggen der, som jeg satte på først. Der er jeg sånn. Spøker i midten her nå, altså. Ja, ja. Ja, de ser jo det der, da. Jeg tror det. Ja, for faen. Skal du klage på det der? Nei, faen. Det går bra. Herregud. Fy faen. Du skaffet deg, Jonas. Hvordan har du startet den, da? Overstrømmen av. Å, ja. Du må bare dra i den greia, eller? Jeg synes ikke den leder igjen. Den må stå i hakk 1 eller 2. Ok. Prøv bare å le litt på mens du har den startknappen. Den startknappen er den som har litt vond. Å, hørte den ikke. Det er ikke det, altså.
Da ler jeg litt opp og frem på den også, opp og frem på den der. Så er det krasjene. Åja, han måtte inn den. Åja, det er sånn det er hardt der. Nå funker alt, nå funker dyna med alt da. Da er prøveskiltet på. Prøveskiltet er på. Da er det... Ser mannere tillegg, vet du. Det kommer ikke til å funke med den der jævla der, da. Her. Er det bremser, da? Ja, ja, ja. Åh! Kan være at jeg må mellom plass litt her. Vi ruller i hvert fall. Vi ruller. Det er det viktigste. Den går til å bidra. Den til å fikse. Ikke ved det førte da, men som hadde det. Det var noe annet. Ja, dette hadde vært egentlig...
Hvis du hadde smørt dette der vi ikke kom til, så drept de nedi... Drept de nedi. Gassen ikke spretter opp igjen, så nå har jeg rett og slett en hyssing her for å ta av gassen igjen. Ellers ganske god å kjøre. Den her må vi få skrudd av, for den holder seg godt, og jeg holder på å bli gæren. Hva skjedde nå? Jeg er ikke på nå. Nei, det var bare at det kverte seg, tenker jeg. Jeg er i hvert fall ut her, for han begynner å kinne noen greier. Jeg gjør det her. Det mye bedre, jeg kan. Men nå må vi, det derfor håndgassen, det er derfor håndgassen må skrudde til, for at det er sånn som skjer. Skru ut håndgassen til ny sånn i gassen, som ikke kjærler seg. Hvordan svak leder etter? Sånn er Jonas har nede ved setet, her. Han fikk en av, da, men. Det blir bra, da. Det blir bra. Her har du noen C-trips. Ok, hang in there. Tut og kjør. Litt lettere å gire nå, tenker jeg. Ja. Tenk at den lastbilen her kom ut når fatter jeg var 6 år gammel. Fikk det? Åh, det er den. Au! Får lære meg dobbelt kløsje. Ja. Vanesak. Med den veien. Rett frem, ja. Ja. Alright! Mye blinker, sånn sånn der. Nei. Du får si hvis jeg skal signalisere med handen ut. Ja, hvis det hjelper noe. Sikkert også det vi rygger og flakser, tenker jeg. Åja!
Jeg vet årsaken. Den står åpen. Så jeg tror det datt ut nå i svingen. Fy faen, ass. Dette er det morsomste og helt spontane jeg har vært med på. Jeg bestemte en uke her, og du skrev deg. Jeg skal være med å hente deg. Helt jævlig kult, ass. Til Oslo. 40 mil til Oslo. Så er den veldig alright? Ja, veldig. Vi ordnet det gasspedalproblemet. Det er mye bedre å kjøre og gire med hele pakket. Og så er den veldig retningsstabil, har jeg skjønt. Ja, det... Er du så vidt du rører på den gang? Ja, det bråker jo jævlig da, men... Ja, det gjør det. Nei, Jonas glemte å ta med sånn der sandbox. Det er jo ikke noe, altså... Det er jo ikke noe multimedia her, vet du. Helt fra klokka. Ja, det er ikke så... Det er litt spartansk. Jeg regner med kanskje sånne brandfolk som er ikke så gira å sitte på og høre på syremusikk på dør til jobben. Det er sånn, nå skal vi slukke brand! Jeg hører på sånne heavy metal-greier, vet du. Nå skal vi slukke brand, det er helt psykopat, vet du. Så musikken her, da. Med solnedgang i bakgrunnen. Å, fy fader! Brandbil i solnedgang? Ja! Det er det som lurer. Vi drev å teste ut, og det står at det er en knapp for sirene her, men trykker hun inn, trykker inn på hardlivet. Kjenten så er det tatt i kabler eller en sikring, eller så var ikke det på taket heller. Men det kan få montere sirene. Så ja, sånn er det. Jeg tror ikke du har horn engang, jeg. Nei, det er ikke noe liv, altså. Nei. Du må bare skrike høyt. Fløtt deg! Hva jævla god plass i den bilen, da? Og tilbake er det masse plass. Fortsatt i bakken, jeg gleder meg til å se Haukli. Ja. Der får du virkelig testa litt. Det har gått jævla langt da. Gått 24 000 kilometer. Altså, dagens samfunn kjøper Volvo som har gått 400 000 og klager på mye feil og piss. Her har gammel gått 24 000. Og det går jo bedre. Ja, 24 000 er jo ingenting. Det er ingenting. På 50 år? 500 år, ja. Men tenk deg sånn. Hvis ikke den er solgt på Statsal, ja. Tenk deg en markedsverdi på den da. 40 kilometer, 48 år gammel. Det her er ikke lenger, det er ikke lenger produksjon. Nei, men det er jo litt på spesielt interessert da. Men det kan jo være at du får litt mer for ja, den. Men igjen, hvis du tenker på markedsverdien og blir fri, altså hva det er da. Ja, ja. Det kan jo være at det stiger noe helvete pris. Ja, hvis du er bare e-kontrollert og sånn, så kan det være at du blir populær. Den er jo ikke e-godkjent, den er jo 10 år siden sikkert for e-kontroll. Siste e-kontroll var i 2012. 10 år siden! Nei, ja. Så det får vi nå se etter hvert i fremtiden da. Når vi får lage en oppdatering på den her. Ja, ja. Når ting skulle ta litt tid kanskje da. Men, jeg skulle lage sånn der zombie-apokalypse-bil. Sånn med gitter og kufanger og masse lys og sånn. Skikkelig bøs. Ja, ja. Ja, ja, ja. Er det noe sånn datta igjen nå, eller? Jeg tror den luka er litt fakka. Ja. Men det er jo ikke så mye inne der, uansett. Vi bare mister litt langs E134, vi. Ikke tenk på det. Hvis noen klarer å finne de delene, send meg en snap. Send også han en snap. Eller på Instagram eller noe. Jeg tror ikke at dette ut på, ass. Nei, det hørtes ut som det. Vi kjente ingen, det lå ganske trygt på kortet der.
klappe skikkelig. Kilometer. 46 deler på 12, da. Ja, cirka 4, og så 3,8. Ja. Så hadde rett, 4 liter på mila, nesten. Ja. Bra beregnet, da. Ja, bra beregnet. Da bruker jeg en litt suppe. Ja, men nå har du klatret mye, Ova. Ja, har det. Du er ikke ferdig med klatringen enda, da går du opp igjen, ser du. Ja. Mangler blinklys og lys inni her. Ja. Så det jævla belte. Ja. Det kunne vært mye verre. Det kunne vært. Alt som trenger å funke, funker. Nei, jeg får
ikke det der. Jeg må også pisse. Ja, ja, ja. Han bråker litt. Jeg hører det, så. Ja. Dra hele veien til Haugesund for å hente en sånn. Det er fint. Er det soter, eller? Vent da, la meg få på lommelukta. Å, i helvete, mann! Ekta men lukta diesel. Nei, vi får plass. Oi, her var det fancy. Er du fornøyd så langt? Ja. Jeg lurer på at dirigenten kommer til å si om bilen din, jeg. Vi har jo brandvesen, vi må gjennom. Ja, vi må gjennom. Han skal lyse opp for oss. Det er maskin. Det er maskin, da. Er maskin? Den er der. Det er der. Hvor lang tid skulle dette ta? 20 minutter. Ja. Jeg kan bli hosøvende. Ja. Skal vi vrinne? Ja, gjør det. Så da har vi kommet oss til kolonnekjøringen, som du ser. Det tar ca. 20 minutter før vi kan kjøre igjen. Det går bra, det her. Det går fint. Ja, ja, ja. Det her er så gromt, ass. Det her er for gøy, ass, rett og slett. Ta med seg noe sånn leksene her, ass. Nei, det var ikke slik når vi hentet han, som Jonas sier. Han var usikker på at det ville gå, fordi som sagt, gasspedalen hang seg opp. Startet, og så det begynte å lekke. Jeg vet ikke hva det var for noen greier. Man har ikke lekket siden det, tror vi. Det har ikke vært noe mer enn det. Ting virker ikke helt optimalt, da. Samt giringa og det såsene var. Men nå har vi kjørt den en god stund, og nå går det som en klokke. Faen, det er grom brandbil, ass. Å, herregud, ass. Nei, dette her. Det er for gøy, ass. Det er gøy, ikke sant? Det er moro. Herregud, ass. Jeg liker ikke den lyden. Er det en reim som driver og har litt ubehag? Jeg tror kanskje jeg er litt for lav til frisa, eller derfor. Ja. Ja, det er gasset ut. Jobber du i brandvesenet, altså? Hæ? Ja. Jobber du... Stemmer det? Du blir spottet her nå, eller? Folk klorer allerede. Hva føler jeg godt her, da? Nei, det har jo gått som en drøm. Ja? Nei, akkurat... Nå er den i gang.
Nå skal vi bytte pære. Hva har du kjøpt denne her da? Statshalg. Auksjon? Jo, det er auksjon. Auksjon, ja. Ja. Er det manuel kasse på den, liksom? Ja, ja, ja. Gromt. Oi, den var gammel! Hæ? Det der den kan du ikke kaste lys engang. Ok, velkommen til Seljord. Midt på dusjken natt til søndag. Nå skal jeg ha mat. Det blir kjøpte lyspære som dere ser. Da var det mye grovt. Yeah! Men ingenting slår den her. Sist innspurt, to timer igjen, og så har vi endelig fremme i Tønsberg. Let's go! Det er det siste fylling for i kveld. Ja, det håper jeg. Ja, det er det. Det var en rask pumpe da. Ja, det var det. Det mangler en liter på fylle på nå da. Oppe i 35, se for det blir. 47 delt på 17. 47 delt på 17. Ja. 2,7. Hva bilder det da? Han gikk ned i forbruk etter vi roet dem i bakkene. Ja. Begynner å hjelpe da, når du kjører på langstrek og sånt da. Å, nå er vi i gang. Å nei, nå er vi i gang her. Ja vel. Det er 8 der! Jeg håper å si at vi bråker sikkert mer dem innvendig. Ja. Å, fy faen ass. Vi vann det fyre jo på første. Ja, nå er det ikke noe problem engang. Nei, det er null stress. Jeg skjønner ingenting, jeg. Herregud, er det en måte? Jeg må! Søs når vi kjører rundt i bilen. Jeg ender ikke! Ja. Er det galt om jeg går her? Skal vi... Hvor skal vi? Ja, vi skal liksom den veien der. Ja. Faen, da fikk jo ikke jeg kjøpt snus da! Jeg har nok gjort det i Skien! Ja. Det er så blitt så mange stopp opp her. Det er ditt, da. Få en gang, lastbil her! Får du bare rulinga nå? Oi, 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 oi. Så da er vi kommet oss til Skien. Jonas skal ha seg snus. Og denne bråker like mye som vanlig. Det er jo litt gøy å dukke opp det siste sånn med det her da. Er det kult? Som jeg sa til Jonas, de som kjørte rundt i Bø, folk råner i 42 og 49 og den der sånn typisk Chevrolet-van. Nei, her kommer vi veteranbrandbil. Jeg synes det er jævlig tøft. Må ta oppvasken din, Jonas. Det er jo masse skjetter her. Hva da? Ser du rundskyllinga? Porselen. Hva ja? Et hjelpe til Porsgrunn. Ja. Er ikke det her rukesjåførens største drøm om å si hensyn endelig på motorvei? Faen, man har vært så dårlig belysning. Da blir det slitt, ass. Nå er det bra belysning hele veien fram. Og hvis folk bare lurer på hva klokka er for noe? 3. Ja, det greier seg snart nå. Fy faen. Det er jo ikke noe verre enn at det har vært ute på byen her lørdag, men nå er det ikke drekk og ikke følger. Ta stopp. Den bakken her er seig. Thank you.
Hvis ikke for Hammar i rett bort i gata her nå, hadde jeg fullt mulig det. Nei, men jeg er jo imponert over at det funket så bra. Jeg visste ikke det skulle gå så bra, faktisk. Nei, det så litt mørkt ut når vi fyret opp i sted. Det har vært en lang, og det mener jeg virkelig lang, tur. Ja, det har det vært. Fy søren, ass. Nei, nå har vi noen få kilometer igjen, og så skal vi parkere bilen, og så er det egentlig turen over for denne gang. Opp den siste bakken nå, Jonas! Ja, for da har du stått helt. Da har vi kommet frem da. Og der står vi blundre. Ja, vi har drivet på, Jonas. Nei, det var eventyr. Men der, ja, vi skulle jo egentlig ha overnattet litt og sånn da, men... Det er en annen historie. Ja. Men da tenker jeg å si takk for meg, og takk for oss. Vi legger på dabbe og med huet av denne lyden. Ja, takk for oss. Om du vil se flere videoer med Jonas eller. Nå står på eventyr, så vi skulle ikke kunne abonnere. Nå er klokka snart 4 på morgenen, jeg skal gå og legge meg. Jeg har vært oppe i døgn snart. God natt.